Hei, jeg heter Marit Sæl. Siden 2019 har jeg arrangert konserter på gården min i Vottendalen i Ål. Over 1000 mennesker har funnet veien opp for å se det tradisjonsrike gårdstunet med den fine utsikten, og de har fått høre noen av landets aller beste sangere og musikere. Nå er tiden inne for å få til mer. For hva er det vi mennesker har behov for, i tillegg til mat, klær og jobb? Jo, vi trenger opplevelser med sang, musikk, natur, tradisjon og historie. Vi trenger å skape folkeliv og aktivitet i bygda vår. Og vi trenger staselige steder å arrangere bryllups-, konfirmasjons- og jubileumsfester. Og hvor får vi alt dette? Operaloven! Loven på Sæl skal bli en av landets mest unike kulturarenaer. Med god, naturlig akustikk, med glassvegger mot dalen, sånn man ser utsikten innenfra, og med en spektakulær glassveranda på utsiden. Loven skal tilby konserter og forestillinger på høyt nasjonalt nivå innen flere ulike sjangere. Loven skal bli en attraktiv og særpreget arena til bruk for lokale kulturaktører også. Og ikke minst, den skal bli en stilfull og verdig sal for alle typer selskaper og seremoni. Men hvordan skal vi få dette til? Loven er fra 1930 og krever en omfattende ombygging. Lørdag 17. april rir jeg i spissen for en stor hestekortesje gjennom Ål sentrum for å overrekke ordfører Solveig Vestenfor det andelsbrevet hun har kjøpt i Operaloven. Og du og din bedrift inviteres nå til å være med på prosjektet og kjøpe en andel. Andelen er billett til åpningskonserten den dagen loven står ferdig. For å få et virkelig inntrykk av hva Operaloven kan by på, er du hjertelig velkommen til årets sommeropera. Og mer informasjon får du på Operalovens Facebook-side. Hjertelig velkommen som medspiller.